Hvordan gikk det her, Olaf? Var du kjempeform? Ja, altså, jeg følte meg særlig å sjuse, men følte jeg meg kjempeform, for det var liksom veldig mye folk som heia. Så det gøy. Gikk det som du forventet? Ja, det var minst like tungt som jeg ventet. Første gang på blanke ski. Har du gjort noen spesielle forberedelser til i dag? Nei, altså jeg har klødd ved. Hvordan var denne gangen sammenlignet med de andre gangene du har gått? Det er like gøy hver eneste gang med hele folkehavet, arrangementet, alt er bare helt rått. Så tusen takk for at vi får lov til å gå Birkebeinet. Hvordan var stemningen i løypa? Nei, du, den har vært bra hele veien. Folk er flinke til å gå på ski og flinke til å gi litt plass, så det er bare kos. Kommer vi til å se deg gå Birken de neste årene? Nei, jeg frykter det altså. Jeg gjør det. Jeg burde si nei, men jeg kommer nok tilbake. Tusen takk!